1, 2, 3. Hei! Velkommen til familiehund. I løpet av de neste 2 minuttene skal jeg fortelle deg hvorfor du burde velge valpekurs nettopp hos familiehund. Vi er spesialister på valpekurs. Vi har nesten bare valpekurs. Vi har holdt valpekurs i over 10 år på fulltid. Vi har mellom 3 og 4 valpekurs gående i uka, hver eneste uke, hele året. Vi er dyktige på valper. Vi er eksperter, vi er spesialister, vi er de beste i verden på valper. Og det her skjønner jeg nå at jeg trenger å ha en liten tekst. Jeg må kunne lese litt her, og nå skal jeg vise litt her oppe.